Det viser seg at de trigonometriske funksjonene, sinus og kosinus og tangens, de har enormt viktige konsekvenser for matematikk. Det er mye videre i matematikken som er umulig å få til uten å bruke de funksjonene. Og vi så i forrige video en måte å definere de funksjonene på. Men for å kunne ha stor nytte av de, så må vi definere det på en litt annerledes måte. Så jeg skal se på det her. Vi starter med den såkalte enhetssirkelen. Det er en sirkel som har sentrum i origo, og som har radius lik 1. Det er utgangspunktet. Så ser vi på et vilkårlig punkt her på sirkelbuen. Så vi kaller det punktet for P. Hvis jeg nå tegner et vinkelbein fra origo og opp til P, så får jeg en vinkel her. Man kan godt kalle det for V, vinkel V. Og hvis jeg i tillegg tegner en strek fra denne P-en her, vinkelrett ned på første aksen, så får jeg 90 grader her. Og nå vet jeg at hypotenusen her, den må være 1. Siden vi er på denne buen på den såkalte enhetssirkelen, den er radius 1. Så det er avstanden fra origo opp til P, det er 1. Og det er hypotenusen i denne trekanten som vi har fått fram nå. Og så vet vi, det vi vet fra forrige video er at kosinus til denne vinkelen her, det er definert som hosliggende katet delt på hypotenusen. Hypotenusen her nå, det er 1. Så hosliggende katet delt på 1, det er det samme som hosliggende katet i dette tilfellet her. Så nå er kosinus til V lik hosliggende katet. Det vil si at denne avstanden her, det er rett og slett det samme tallet som kosinus til V. Hvis det var litt komplisert, så spol tilbake og hør det om igjen. På tilsvarende måte så har vi sinus til V. Sinus til denne vinkelen her, det er motstående katet delt på hypotenusen. Nå er hypotenusen lik 1, det vil si at motstående katet delt på 1, det er det samme som motstående katet. Nå er sinus til V lik motstående katet. Derfor må denne høyden her, eller denne avstanden her, det må være sinus til V. Så en annen ting som vi har er at tangens til V, det har vi jo definert som motstående katet delt på hosliggende katet. Og nå ser vi at motstående katet, det er sinus til V, og hosliggende katet, det er kosinus til V. Derfor er tangens til V nødt til å være sinus til V delt på kosinus til V. Det er sånn vi definerer tangens. Og det som er verdt å merke seg nå, det er at det er denne definisjonen av kosinus og sinus og tangens vi bruker, der dette punktet P, det kan ligge hvor som helst på sirkelbuen, på enhetssirkelen. Og det betyr at vi er nødt til å la kosinus til V kunne være negativt. Vi er fra 0 til minus 1 her på første aksen, det vil si at hvis vi hadde et punkt P her borte, ja, la meg kalle det for P-merka. Hvis punktet P hadde gått bort hit, så ser vi at kosinus til V, den kommer hen hit og blir negativ. Sinus til V er fortsatt positiv her. Men hvis vi flytter punktet P ned hit, nede i, hva er det vi kaller det her da? Første, andre, tredje kvadrant, fjerde kvadrant. Hvis vi er i tredje kvadrant, så er både sinus til V og kosinus til V negative tall.
Og så kommer vi bort hit. Her blir kosinus positiv igjen, mens sinus er negativ. Så det betyr at sinus til V og kosinus til V, ja, jeg skrev det sånn som det her, element i mengden fra minus 1 til 1, det betyr at sinus til V og kosinus til V, det er tall som kan være fra og med minus 1 til og med 1. Vi ser sinus til V, den kan gå helt fra så 0, hvis P flytter seg helt ned hit, så er jo sinus til V 0, men hvis P går opp hit, så er sinus til V 1, men hvis P er her nede, så er sinus til V lik minus 1. Og tilsvarende med kosinus, hvis P er her, 0 grader, da er kosinus til vinkelen 1. Men hvis P flytter seg bort hit, ja, eller hvis P går opp hit, så er kosinus til V 0, og hvis P flytter seg bort hit, så er kosinus til V lik minus 1. Og en annen konsekvens av det her, det er at punktet P, det har koordinatene kosinus til V, kos V, og som første koordinat, og sin V som andre koordinat. En annen ting som vi kan godt skrive opp, som vi husker litt fra forrige video, det er at sinus, så vi har at sinus til en vinkel pluss et endelig antall, eller et helt antall ganger 360, er lik sinus til V. Så et eksempel på det er, okay, la oss si denne vinkelen her. Her er sinus til V et tall. Hvis jeg går plusser på en 360 grader, så kommer jeg hele veien rundt. Da er sinus til V den samme verdien. Eller jeg kan gå trekke fra 360 grader, så får jeg samme verdi på sinus til V. Og det samme med kosinus. Så det er samme forklaring på den forrige videoen. Her oppe så må vi huske på at tangens til V, denne funksjonen, tangens til V, den er kun definert når kosinus til V ikke er lik null. Vi ser jo at kosinus til V, den blir lik null når P går opp her, eller her nede. Så vi må skrive et lite forbehold her. Når kosinus til V ikke er lik null. Og sinus og kosinus og tangens kan vi bruke i ligninger. Det kan forekomme. Så la oss se på et eksempel. Så hvis vi for eksempel vet at kosinus til en vinkel er en halv, hvor stor er da denne vinkelen? Og hvis en er vant med å bruke kosinus fra tidligere, så vet en at vi kan bruke eller skrive kosinus i minus første til en halv på kalkulatoren. Det går an. Og kosinus i minus første, det er egentlig inversfunksjonen til kosinus. Så det, jeg synes det er greit å føre det på den måten som jeg viser nå. Vi tar kosinus invers på begge sider av likesteinet, det vil si at vi tar kos i minus første av kos til V. Det er lik kos i minus første av en halv. Jeg kjører den samme funksjonen på begge sider. Og siden kos i minus første funksjonen er inversfunksjonen til kosinus til V-funksjonen, så vil de oppheve hverandre. Det vil si at det står igjen med V her. V er lik invers kosinus til en halv. Tar vi det på kalkulatoren, så får vi 60 grader. Og det virker jo veldig greit. Men det som en må huske på nå, når vi nå har denne definisjonen her oppe av hva kosinus til V skal bety,
Så betyr det at vi må være litt obs her. La oss tegne inn situasjonen her i enhetssirkelen. Så vi har en sirkel som vi plasserer i Origo med radius 1. Vi har en halv her på første aksen. Da har vi det punktet som vi tenker oss her, det er punktet P, opp hit. Da vet vi at kosinus til denne vinkelen her, ja, nå har vi funnet ut at det må være 60 grader her. Og kosinus her, det var kosinus 60, det var en halv. Det var det vi satt opp her. Og det var greit. Men det som vi må tenke på nå med denne nye, ja, kanskje nye for mange definisjonen av hva kosinus betyr, så kan vi godt forestille oss at dette punktet her, P, hvis vi flytter det ned hit, så får vi fortsatt kosinus til den vinkelen der, så kosinus til denne vinkelen her. Den er også en halv. Du kan se det av tegningen. Så vi er på jakt etter denne vinkelen her også, for det at kosinus til den store vinkelen her, det blir også en halv. Og da må vi analysere litt på tegningen her. Vi har 30 grader her, og så må vi ha 30 grader her, og vi har 180 grader her. Så vi har denne andre vinkelen, som også kosinus til blir en halv. Det må være 60 pluss 30 pluss 180 pluss 30. Og det vil si, ja, 270 pluss 30, som er 300. Så vi får egentlig to løsninger her. Og det er viktig. Vi får både 60 og 300 grader som løsninger. For det både kosinus til 60 blir en halv, og kosinus til 300 blir en halv. Så vi er interessert i alle løsningene til ligninger, ikke bare en. Det som kalkulatoren gir oss her, det er den såkalte prinsipalverdien. Det går an å kalle den for det. Principal value, hvis du søker på Wikipedia. Men vi er på jakt etter alle løsningene. I det tilfellet så har vi to løsninger. Og vi kan, la oss se et eksempel til på sinus. Så jeg finner bare på en oppgave på sparket her. Men når jeg finner på en oppgave her, så må jeg være litt påpasselig, fordi jeg kan ikke lage en oppgave som er umulig. Jeg vet at sinus til V aldri kan være mindre enn minus 1, og aldri større enn 1. Så jeg må velge et tall i intervallet fra minus 1 til 1. Så la meg for gøy bare velge for eksempel minus 0,74. Hvilke vinkler er sånn at du tar sinus til den vinkelen og får minus 0,74 som svar? Så jeg tegner opp enhetssirkelen. Jeg vet at minus 0,74 langs andre aksen, det er andre aksen jeg må tenke på nå siden jeg har sinus, er cirka her, skal vi si det. Minus 0,74. Og skal vi se. De to punktene som vi tenker på da, de må opptre her. Og de vinklene vi er på jakt etter nå, det er jo den vinkelen her. Og den vinkelen som vi har bort dit. Tar jeg inverse sinus på begge sider, så får jeg at denne vinkelen her er lik minus 47,7 grader. Det er i hvert fall det kalkulatoren min gir meg. Jeg er interessert i å skrive svaret som en positiv vinkel. Det vil si jeg kan legge til 360 grader her. Og vi ser den som kalkulatoren ga oss, det var minus 47,7 grader. Legger til 360 for å få en positiv en, det er 312,3. Og på grunn av symmetriene her, så kan en da finne fram til at den andre vinkelen her. Og da så finner en begge løsningene. Både 312,3 grader og 227,7 grader
er sånn at hvis du tar sinus til de, så får du minus 0,74 som svar. Og det er løsningene på denne ligningen.